Sant! For ute i helga skulle ha det så jævla bra! Så ble det akkurat sånn som det pleier være! Halvannen time i kø for å komme inn! Og så når du faen endelig kommer inn da, så stenger de ølsalget! Å helvete! Det blir så fyrt da! Det er det faen ingenting å le av! Så fikk jeg bort òg! Sto så lenge i kø der, han var så grævlig pissa. Så spurte jeg død han få gå inn, men det nyttet ikke det. Så springer jeg over på kebaben da. Men helvete! Der må du jo spise noe for å få pissa! Og jeg var jo faen stappmøtte, sant? Hvor er bak hjørnet av lense da? Faen, der kommer purken! 1000 spenn i bot! Jeg er så fyrt da! Du følger med, ser jeg, ha? Grævla mye uforskyldt du kan komme opp i. Tidligere på kvelden så skulle jeg kjøpe meg en øl. Og jeg er ikke den typen som bare buser på og lager helvete! Sånn! Stiller meg med barn der og venter, og satan så jeg venter! Hei, er det faen ikke min tur snart! Da kommer dørvakten bort og sier jeg må ut! Han har fått for mye! Hæ? Har du hørt det før? Du! Ingen fare for å få for mye her, sa jeg! Jeg får jo faen ikke noe i det hele tatt! Jævla kjapsag til satan! Jeg er så fyrt da! Kom jeg ut på gata der, han tenkte jeg, helvete, nå kom jeg meg igjen! Syke satan for en taxikø! Er det noen som skal til Gausen? Faen, du flyr etter, ha? Steinstilig, de som stod først i køen skulle jo akkurat samme veien som meg. Til Hellevåg. Kølerkjelleren, vet du, Kilden. Hellevåg rundt og satan. Det er jo faen helt svimmel! Så roer jeg meg ned litt og tenkte så lenge de betaler når de går av, så blir det jo billig for meg. 848 kroner til Gausen! Jeg blir så fyrt da! Så kom jeg igjen da. Så har jeg jo faen ikke nøkkelen! Den ligger jo i jakken der jeg ble hevet ut og faen ikke fikk komme inn igjen!